Ut fra den prøvelsestund som skal komme over jorderiket for å prøve alle dem som bor på jorden. Nå er vi på jorda, men vi bor ikke her. Vår borgerskap er i himmelen. Det står det i Filippenserbrevet kapittel 3, vers 20. Vårt rike er i himmelen. Halleluja, og derfra venter vi også den Herre Jesus Kristus som frelser. Han som skal forvandle vårt fornedringslegeme, så det blir likt med hans herlighetslegeme, efter den kraft hvormed han kan underlegge seg alle ting. Halleluja, prise Gud. Så vårt hjemland er i himmelen, og derfor så er ikke vi er ikke, når vi blir frelst, så bor vi her nede, altså vi ferdes jo her, og oppholder oss her, og jobber her, og skal gjøre så godt vi kan. Men det er ikke det som er vårt hjemland. Nei, det er i himmelene. Halleluja. Tenk en dag, venner, ifølge Filippenserbrevet 3, vers 20-21, som jeg siterte, så skal de frelste frelses. Ja, du er frelst, du frelses, og du skal frelses. Synes du det hørte litt noen smør på flesk, litt rart? Nei, vi skal det, altså... Gjenfødelsen, frelse er et vitt begrep. Gjenfødelsen, da blir vi frelst ut ifra Satans rike, satt over i Guds elskede sønns rike, i hvem vi har syndernes forlatelse. Men så skal vi frelses, helliggjørelsen, det er en livsprosess som pågår hele livet. Derfor skal vi ta til oss av Guds ord, slik at vårt sinn blir fornyet, slik at vi kan leve i denne strøm og velsignelse og leve nærme Herren. Og så kommer dagen da han skal frelse oss inn i sitt himmelske rike. Da er det vi skal overkledes med vår bolig fra himmelen, for at det dødelige kan bli oppslukt av livet. Halleluja, tenk det, at vi har vår bolig i himmelen. Det tror jeg kan også være vårt oppstandelseslegeme. Vi skal få et legeme som er likt med Kristi legeme. Da han stod opp, vet vi, så var ikke han avhengig av tid og sted. Og var ikke avhengig av å åpne dører og sånt, mens jødene av frykt, eller disiplene av frykt for jødene, var innestengt, så kom han der, mens dørene var lukket, stod, og så sto han midt iblant dem. Så sa han, fred vær med dere. Og da ble disiplene glade da de så Herren. Vel, 1. Tessalonikerbrev, for å gå litt inn i akkurat teksten der, kapittel 4, fra vers 13. Det er altså det første stedet som bortrykkelsen er nevnt. Når du leser om endetids... For å si det sånn. Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle sovne inn. Altså, vi skal ikke alle dø. Noen har sagt det i alle fall en ting som er helt sikkert. Og det er at mennesket skal dø. Ja, jeg vil si det er ikke helt sikkert. At det er det sikreste. For det finnes et slektsledd av mennesker som ikke skal dø, men som skal gå forvandlingens vei, og oppleve å bli overkledd med sin bolig fra himmelen, for at det dødelige kan bli oppslukt av livet. Det finnes en generasjon som skal se ham som han er, og bli ham like, og som skal få del i et herlighetslegeme som er likt med Jesus. Og det han sier her, vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal alle forvandles. Alle som tror på Jesus skal forvandles når Jesus kommer. Ikke bare de som har fått det til, men de som tror på ham som fikk det til, de blir med. Så hvil i det. Og det skal skje veldig fort, i et nu og i et øyeblikk. Ved den siste basun, for basunen skal lyde, og de døde skal oppstå uforgjengelig, og vi skal bli forvandlet. Gud har lest videre her. Mange som leser dette om den siste basun, de kobler det sammen med den siste basun i åpenbaringsboka. Men de basunene i åpenbaringsboka er det engler som blåser, og det er domsbasuner, og det gjelder ikke menigheten, men det gjelder Israel og samlingen av Israel. Halleluja. For det pågår en parallell, mens menigheten nå samles inn, så samler også jødene seg hjem til sitt land. Det er jo kommet fra over 100 nasjoner tilbake til Israel i vår tid. Og landet hvor det før var ørken og sånn, det har de vasket sanden, og de har fått det til å spire og gro, slik at de høster flere ganger om året.
Og alt dette kan du lese om i Bibelen, og det er forvarsler, det er liksom Guds klokke. Og det kortvisen på klokka, det er Israel, og den står nesten på 12, så klokka er kanskje 5 på 12 nå, så kommer Jesus først og henter menigheten, og så tar han seg av Israel, og den antikristelige trengselstid er nettopp for å føre Israel til erkjennelse at Jesus er Messias. Han som våre fedre får korsfestet, han er vår Messias. Og Jesus han sa i Matteus 23, det siste verset der, at fra nå av skal ikke dere se meg, før dere sier velsignet være han som kommer i Herrens navn. Og Jesus gikk ut av tempelet. Så i Zakarias kapittel 13, 10 eller 10-13, så står det at han skal utgyre nådens og bønnens ånd over Israels hus og Jerusalems innbyggere, og de skal skue opp til han som de har gjennomstuget, og de skal gråte sårt over ham. Og det er da de kommer til erkjennelse at han som fedrene korsfestet, han er vår Messias, og de vil si, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Det står at det skal være en trengselstid for Jakob i Jeremias kapittel 30, vers 7, men han skal bli frelst fra den. Halleluja. Så Israel, de vil oppleve en grusom tid, den verste tida på jorda. En tredjedel vil bli utryddet ifølge Zakarias 13, det er noen av de siste versene der. Så det gjør jo veldig vondt å konstatere det, men det er et faktum at det blir en grusom tid. Men altså menigheten skal ikke hensove, men de skal forvandles, de skal rykkes i skyer opp i luften. Nå kan vi gå til Johannes 14, det er skrevet i cirka 90, så det kommer enda en stund etter disse brevene. Og der sier han, i min fars hus, fra vers 1, i Johannes 14, er det mange rom. Var det ikke slik, da hadde jeg sagt dere det. Jeg går bort for å berede dere et sted. Og når jeg er ferdig, da kommer jeg for å ta dere til meg, for at dere skal være der hvor jeg er. Og hvor jeg går hen, dit vet dere veien. Og så er det Thomas sier, vi vet ikke hvor du går hen, hvordan skal vi da vite veien? Så sier Jesus, jeg er veien. Jeg er sannheten, og jeg er livet, priser Gud. Så det er klart tale. Så har du med Jesus. Jeg er deg, du min fader. Jeg vil med deg. Noe vanlig sang for meg. For den hver dag vil ta sitt kors opp.
For jeg har besluttet at følge Jesus. Jeg har besluttet at følge Jesus. Jeg har besluttet at følge Jesus. Are you
Love that.